Hei folkens! Hvordan går det med dere? I dag var det på tide ny video. Jeg legger ut nye videoer hver onsdag nå, så pass på å sjekke kanalen min hver onsdag. Jeg legger også ut en god del. I tillegg til det, så husk å abonner på kanalen min og trykk på den bjella, for da får du notification hver gang jeg legger ut en ny video. Men i dag tenkte jeg å ha en skikkelig haul. Dere ser kanskje den der haven med klær der. Jeg har fått en svær pakke med klærne de, og tenkte å ha en liten haul. Gå gjennom klærne. Det eneste av klærne jeg har prøvd er den kjolen her, som jeg har på meg. Very cute and fan. Så jeg skal prøve alle klærne, og så si litt hva jeg syns om de. Nå kan du få 20% rabatt på alt hos Chiquel, med unntak av beauty og det som allerede er på salg. Så bare bruk koden STINA20, den står her. Står den riktig? Og da får du 20% rabatt på Chiquel. De er også tollfrie, så det er ikke noe toll når du bestiller hos de. Det er veldig... veldig viktig å vite, fordi ja, 12 gjør at det blir bare tull. Men ja, som sagt, så skal jeg prøve alle klærne. Jeg har bare pakket de ut av posene og lagt de der, så jeg har ikke gått gjennom de. Så jeg er veldig, veldig spent på å se hvordan alt ser ut når det er på, fordi jeg har bare sett det på nettbutikken, det er alt ut. Så, vi kan jo begynne med kjolen her. Forresten, alle linkene til klærne ligger i beskrivelsen under, i den rekkefølgen jeg viser dem, og forklaring av hva som er hva. Så det er enkelt for dere å finne. Men den kjolen her er bare sykt cute. Veldig sånn flowy, flowy. Perfekt for liksom sommeren, og når man skal liksom, kanskje ikke på stranda, for den har litt vært pyntet for det, men typ, ja, jeg tenker sånn sommerfester, jentekveld hvor man sitter og koser seg med litt god mat og sånt. Bare en little cocktail dress. Veldig, veldig fin. Den ser litt nærme også. Very cute. Ok, da var det neste. Altså, hvor cute er ikke den kjolen her? Love it! Altså, jeg elsker at hvis du ser nærme, så har den sånn, hører du, noen prikker. Veldig, veldig søt. Denne er sånn perfekt for date nights, girl nights out, everything summer. Det er veldig mye engelsk der. Men jeg synes det var super cute. Veldig nice. Og så liker jeg at den har strikk i livet her. Hvis ikke, så tror jeg den hadde blitt veldig sånn posete. Men den har strikk i livet. Så får jeg litt sånn fremmedia-greier. Så, this one, approved. Ok, neste kjole. Veldig sånn søt, veldig, hva skal man si, sommerkjole. Alt er jo på en måte litt sommerkjole. Alle kjoler nå føler jeg litt sånn ready for summer. Men jeg måtte ta veldig spennende her, fordi at den var litt for lav i utringningen. Det er kanskje fordi jeg er litt lav. I don't know. Sånn ser den i hvert fall ut. Close up. Very, very cute. Ok, den toppen her var jeg faktisk sykt spent på, for jeg tenkte sånn enten så blir den sykt cute, eller så bare sitter den sykt støkt. Og den var sykt cute, altså, I love it! Jeg elsker den der her, hvor det var sånn ruffled, hva det heter på norsk nå. Oh, herregud. Jeg er så dårlig til å huske norsk noe gøy, det er flaut. Men I love it, so cute! Jeg elsker at den er litt sånn... jeg er ikke noe dirigent med det, Rena. Puffer, herregud, i dag er... jeg klarer ikke å snakke norsk i dag. Hva er galt med meg? Nå måtte jeg på å si what is wrong with me, også. Herregud. Er det mulig? Men den her var i hvert fall veldig, veldig fin og cute. Så... I like it. Ok, hvor søt var ikke den toppen her? Altså, I love it. Jeg elsker de der puffene som er her. Så jeg elsker at den er babyrosa. Jeg føler det er veldig få klær som er babyrosa, men det er så fint. Og spesielt holdt jeg på å si det for meg som har svart hår, men det er... I love it. So cute. Nei, den her, den kommer til å bruke min. Ok, new top. Den er jo sykt som bare... ikke silke, men sånn veldig deilig bomull. Veldig god og fin. Og det var litt IQ-test å få den på seg. Fordi at det er sånne lange her, jeg skal ikke ta de opp, for da løsner det hele toppen. Men det var sånne lange greier, jeg bare begynte å knyte først, så bare, ok, det her så ikke riktig ut. Og så måtte jeg liksom ta den rundt, masse sånn. Men alle som har litt høyere IQ enn 5, klarer det.
Jeg tror bare forsøk. Herregud. Men den var veldig, veldig søt og fin og veldig sånn casual, hverdagstopp, works with everything. Sleng på et kjørt, kan man dra på stranda eller ut og shoppe på sommeren. Sleng på mer skinnbukse, så har man klart for byen. Det er, liksom, det er en topp som jeg føler funker til veldig, veldig mye forskjellig. Ok, den genseren her, den er så myk at jeg skulle ønske dere kunne kjenne gjennom kamera, men den er sånn, det er sånn, på en måte, hvis du vet hvordan babyull er. Nei, er det riktig? I don't know. Men den er i hvert fall helt sykt myk og god. Og den er litt sånn, den er ikke dødssyk, men den er sånn perfekt nå, som det er vår, hvor du fortsatt vil være litt god og varm, men du har ikke lyst til å ha en sånn chunky, svær strikkegenser som du svetter gjennom etter en halv dag. Så den her var veldig, veldig fint. Det tipper jeg er sånn genser som jeg kommer til å bruke mye når jeg har liksom hjemmekontor, eller når jeg skal liksom, kanskje på kvelden bort til en venninne, eller liksom sånt nå. Den er veldig sånn casual, veldig fin. Men jeg kommer nok ikke til å bruke den. Det er ikke den jeg bruker på en date, liksom, for den er ikke så veldig pynta, men den er veldig sånn deilig og god, og ja, perfekt for hjemmekontor. Ok, den toppen her, den var egentlig veldig, veldig cute. Veldig sånn pynta hverdagstopp, hvor man bare vil føle seg fin, men samtidig være behagelig, eller ha det komfortabelt og være casual. Så har den sånne rynsjer, er det det heter? Nei, det høres feil ut. Det er ruffles på engelsk, men jeg klarer fortsatt ikke å huske hva det heter på norsk. Kan enda rynsjer, men det hørtes veldig, veldig feil ut, så jeg sier ruffles. Men den har sånne japan. Veldig kutt, og sånne armer som det her. Det var fin. Cute! Ok, den genseren her. Kind of loving it. Eller ikke bare kind of, men I'm loving it. Veldig sånn casual, fin hverdagsgenser. Så liker den har sånne striper bortover. Den var fin. Og veldig sånn, hva skal man si? Sånn, den er ikke super tynn, og den er ikke super tjukk heller. Så den er sånn varm nok til at du kan bruke den uten at det er for kaldt, nå som det er vår da. Så den her var fin. Like it. Ok, nå er vi oppe på treningsklær. Jeg har tre sett med treningsklær som jeg skal prøve ut. Dette er det første. Og first of all, det var sykt komfortabelt. Veldig sånn stretchy, deilig, altså det er rimelig stretchy, kan du si. Jeg elsker sånne high-waist bukser og sånne magegensere, for det er liksom, ja, de bare fremhøver kroppen på en fin måte, synes jeg. Så den tightsen her var veldig, veldig cute. Så den likte jeg veldig godt, og så likte jeg at den har sånn her, for den går sånn ned. Veldig, veldig, veldig fint. Ok, det her var litt mer sånn Kardashian, Kim Kardashian vibe. Jeg tenker på at det var super nude farge. Sånn ser det bak, veldig, veldig kutt. Det var en sånn trenings-BH-topp. Jeg klarer ikke å bestemme meg for om det her er trenings-BH, eller om det er trenings-topp, eller hva er det? Det er en slags mellomting, kan man si. Ja, det er begge deler. I don't know. Men ja, jeg synes det her var veldig fint. Veldig, veldig stretchy og behagelig. Så, nice. Ok, da er det siste plaggen, holdt jeg på å si. Dette er det samme som det andre, bare at det her er i en annen farge. Veldig, veldig fint, synes jeg. Veldig sånn seamless wear, som er bare sykt, sykt behagelig å ha på, og deilig å kunne trene i. Og man føler seg vel, og man føler liksom, ja, det er ikke sånn ubehagelig da, og bare, man bare føler seg fin generelt. Så det her, synes jeg var veldig, veldig deilig og behagelig. Men som sagt, så var det her siste plaggene. Jeg håper dere synes det var gøy å se den videoen her, og at dere liker haul-videoer. Jeg synes det er veldig gøy selv å se haul-videoer, og få litt inspirasjon til liksom klesplagg, og litt vår- og sommernyheter. Altså, nå er vi jo faktisk i slutten av mars, når den videoen har filmes inn i hvert fall. Og det er jo helt sinnssykt. Vi er jo snart i april. Våren er jo her. Altså,
Nå er det liksom sol ute, jeg har pyntet verandaen, og det er vår. Så ja, jeg synes det er i hvert fall veldig gøy å vise dere noen vår- og sommernyheter fra CK. Husk at rabattkoden STINA20, som står her hvordan den skrives inn, den gjelder på alt fra CK, med unntak av det som allerede er på salg, og beauty. Og alt som er fra CK er tollfritt. Altså det er ikke noe toll, ikke noe avgifter, ikke noe. Det er den prisen du betaler, that's it. Men jeg håper dere synes det er gøy å se denne videoen her. Legg gjerne inn en tommel opp. Hvis dere synes det er gøy med haul-videoer, så kan dere lage enda flere haul-videoer. Jeg får jo så mye nye klær hele tiden, og det er jo gøy å kunne vise det, for det er jo så mye fint. Så ja, husk å abonner på kanalen min og trykk på den bjella, for da får du en notification hver gang jeg legger ut en ny video. Den algoritmen på YouTube er litt sånn all over the place, så hvis man ikke trykker på den bjella, så er det ikke sikkert at du får med deg nye videoer. Men uansett, håper du synes det var gøy å se denne videoen her, og så ses vi snart igjen.